Ok, dag 3. Og jeg satt på strikk utenpå på glasset, fordi jeg så det på surdeigsgruppa på Facebook, for å se om den hever. Det har den ikke. Men det greit. Den skal ikke egentlig klare å heve så mye på en stund enda. Rune? Ja. Vil du være med å ta luktetesten? Kristians ansikt I går. Han kom inn her akkurat til det jeg skulle åpne den. Ja, og så vi kan delta. Og så var han med på. Og så... og det er jo en av hans... Hva luktetesten? Vi åpnet den her, så lukter vi på den. Ok. Du skulle sett ansiktet til Kristian I går. Det var hysterisk. Nå vi ikke I fokus. Hvorfor vi ikke I fokus? Vær I fokus. Det har sikkert med lys å gjøre. Ok. Men skal du være med å åpne? Ok da. Men det noe gass inne da. Så... Men hva går det ut på da? Det lukter jo bare her. Det skummer! Jeg liker ikke den lukta. Jeg går da. Det lukter surt av surdeigen. Ja. Det jeg tenkte å gjøre at jeg først skal røre rundt, og så skal jeg ta av cirka en tredjedel, for jeg har kommet frem til at I forgårs så fylte vi opp til hit. I forgårs så fylte vi opp til hit, som cirka 2/3 av den totale nå. Så I går så fylte vi opp til, ja. Hos til albuen. Jeg må si meg enig med guttene da. Det lukter ikke godt av surdeig. Jeg har ikke helt det samme ansiktsuttrykket som dem, men det får være greit. Så jeg skal ta av cirka en tredjedel, og så skal jeg fylle på like mye som vi gjorde I går. Og så... det skummer. Jeg liker at det skummer, det veldig fint. Men først skal jeg røre rundt sånn at det liksom fordi jeg litt redd for å på en måte... Jeg har ikke lest noe om det, men jeg litt redd for å ta av den delen øverst som det som skummer. Hvis det mening. Jeg vet ikke liksom om bakteriene som får det til å skumme ligger øverst eller nederst, eller hvordan det men vi... ja. Får sett på lokket. Jeg var hos terapeuten min I dag. Det 35 minutter å kjøre dit. Og nå skal jeg ikke snakke om hva som skjedde I terapi. Men det at det 35 minutter å kjøre dit, det altså det et stykke å kjøre da, så jeg bruker en del bensin og sånn en gang I uka. Men det som at den kjøreturen, den gull. Nå. Det bruker ikke å være så mye lyd I huset mens jeg vlogger. Den kjøreturen akkurat lang nok til at jeg klarer å kjenne at oi, nå det rolig her, og jeg kan høre på en podcast og vite at jeg ikke blir avbrutt. Og sånn. Og det veldig fint. Jeg hører på en podcast som heter I karantene, som med 2 norske radiopersonligheter. Og den utrolig bra. De sitter og har vært I karantene, og jeg har sagt at de skal fortsette med den podcasten fram til det føles som om landet vårt tilbake til normalen. Og jeg synes det gir mening, men det var ikke det jeg skulle snakke om. En annen ting jeg har også fulgt podcasten Hot and Bothered med Vanessa Solten som også lager Harry Potter and the Sacred Text. Og nå
i denne merkelige situasjonen så lager altså Hot and Bothered en serie som heter Twilight in Quarantine. Og jeg må si at jeg elsker det. For de er akkurat så snarky som jeg ville ha vært i en podcast om Twilight. Og de gjør det litt i samme stilen som en slags kombinasjonsstil av Hot and Bothered og Harry Potter and the Sacred Text. Og jeg elsker det. Så de har kommet til andre episode nå, og det oppdager jeg på vei hjem. Så livet er bedre med den podcasten. Jeg hadde jo planer om, da Hot and Bothered begynte, at jeg skulle skrive min egen romance novel. Men det... altså, jeg var veldig flink. De første par oppgavene var jeg veldig flink. Og det var gøy. Men så gled det ut litt. Pluss at jeg vet ikke hva det er for noe, men det er noe med... Når jeg leser fanfiction for eksempel, så liker jeg å lese one-shot fluffy. One-shot fluff fiction. Hvor vi kjenner karakterene fra før av, og alt er mer eller mindre rosenrødt og søtt. Og det er det jeg trenger nå om dagen dessuten. Så det har gått en del Good Omens fanfiction også. Fordi Crowley og Aziraphale. Jeg aner ikke hvordan man egentlig burde uttale det. Selv om jeg har sett serien, jeg skjønner ikke. Samme. God bok, god serie. Grunnlag for masse ull og mjel, hva fanfiction angår. Fluff. Kanskje det er det jeg trenger nå når verden er så rar. Men nå skal jeg lage vafler av Dandy's Garden akkurat helt av herfra. Så får vi se hvordan det blir. Jeg tror det skal være hevmiddel i vaflene. Den her surdeig starter Dandy's Garden som jeg hadde, den er ikke antagelig nok. Det er antagelig ikke nok hev. Ja, så i den allerede, så tror jeg nok det må være litt bakepulver i den. Røra jeg skal lage nå. Men jeg satser på at det blir gode vafler da. Jeg mener, det er ikke så mye, hva kan gå galt liksom? Det er vafler. Jeg har laget veldig mange vafler i mitt liv. Var det god vaffel? Ja. Ja, men det er bra. Vet du hva som er i den? Nei. I tillegg til det vanligvis er i vaffel? Ja. Ok. Litt av surdeigstarteren. Som du synes lukta så ille i går. Skal det her legges på YouTube? Det kan hende, hvis det er bra for deg. Hvis det er greit for deg. Ja, men det er bra. Ok, fint. Jeg er enig med guttungen. De ble veldig gode.